Hei, det her Odd Reitan. Jeg kolonialmajor. Hei, sjef. Og det var faren min som startet det her eventyret i Nonnegata i Trondheim i 1948. Hei, sjef. Nå, over 60 år senere, så Reitan-gruppen mye mer enn dagligvarer. Hei, sjef. Jeg stolt av alle de 28 000 menneskene som arbeider i Reitan-gruppen. Med mye forskjellig virksomhet i flere land. 6 brødsnitt. Reitan-gruppen har mange gode og sterke verdier som gjelder for all vår virksomhet. En av verdiene er at det ikke er jeg som er sjef. Hei, sjef! Nei, det er kunden som er vår øverste sjef, både i butikken og for all vår virksomhet.